Ja, eksempel 36 tok for seg altså kontinuerlig lokalisering. Og den siste modellen her er jo veldig vanskelig matematisk sett, i det forstand at vi nå har en diskontinuerlig målfunksjon her, med avstandene her som er absolutte verdier, som da ikke er en deriverbar funksjon. Pluss at vi multipliserer beslutningsvariablene med hverandre. W-variabelen er jo allokeringsvariabelen som sier om kunde I blir betjent fra fasilitet J, pluss at vi skal bestemme lokaliseringen X, J og Y J her til fasiliteten. Slik at vi multipliserer variablene med hverandre og får en veldig stygg målfunksjon. Og det er jo da en av grunnene til at sånne problemer veldig ofte blir gjort om til diskret lokalisering. Altså at det i stedet for å velge helt fritt X og Y-koordinatene til de mulige lokaliseringene her, så blir det på forhånd plukket ut mulig lokaliseringspunkt. I vårt tilfelle så var det da alle disse mulige hjørnepunktene. Vi fikk 5 ganger 6 mulige hjørnepunkter, altså 30 hjørnepunkt. Så det var 30 mulige lokaliseringer til disse 8 kundene. Det betyr at vi må regne 30 ganger 8, det vil si 240 mulige avstander da, som må beregnes. Så vi får en god del forarbeid når vi skal lage til en sånn diskret lokalisering. Da må vi først plukke ut mulig lokaliseringspunkt og beregne alle mulige avstandene. Da kan vi for eksempel få en PMP-modell hvis vi har ubegrenset kapasitet, at hver av disse postkassene her kan betjene alle kundene. Og det tilsvarer eksempel 23. Eller vi kan jo gå tilbake til eksempel 15 som var en veldig generell sånn lokaliseringsmodell. Men utgangspunktet er altså at da har vi bestemt på forhånd de mulige lokaliseringene. Vi kan ikke velge fritt. Da får vi en linjær modell som er enkel å løse, men ulempen er at vi har masse forarbeid. Her har vi nesten ingen forarbeid, og vi får få variabler egentlig. Bare x og y-koordinatene til, så er det to postkassene. Og så er det W, I, J-variablene, så da blir bare 8 ganger 2 i størrelse. Hvis vi har en diskret modell, så blir det 30 ganger 8 størrelsen på en W, J-variabel. Så det blir en mye større modell, men matematisk sett en enklere modell. Så da er det valget mellom den kompakte varianten her, som er en forholdsvis liten modell, men matematisk sett vanskelig, eller en stor modell som matematisk sett er lett. Så det var eksempel 36. Da skal vi ta for oss eksempel 37, som er da lokalisering av samlestasjonen for oljebrønner. Vi har altså en situasjon der det er to brønner ute i Nordsjøen, brønn 1 og brønn 2, og så har vi et anlegg på land. Men i stedet for å ta en rørledning fra brønn 1 til land, og en rørledning fra brønn 2 til land, så vurderer vi nå å bygge en samlestasjon her mellom de to brønnene, og så føre en rørledning inn til land, som er felles rørledning. Vi har et problem her, og det er et punkt som vi senere skal kikke på, som vi da ikke kan bygge den samlestasjonen på. Vi kan godt legge rørledninger gjennom det området her, men vi kan ikke bygge samlestasjonen der. Og her er da koordinatene til brønn 1 og brønn 2, x og y-koordinatene, og koordinaten til det anlegget på land. Da. Så det er dataen våre. Vi har tre punkter, rett og slett. Og vi skal nå anta at vi bygger, i stedet for å bygge to separate rørledninger, som vi nevnte, så skal vi nå bygge en samlestasjon med en felles rørledning derfra til land. Og vi ser bort fra høydeforskjeller og sånne topografiske problem, så vi antar nå at rørledningene går i rette linjer. Og så er da det umulige punktet som vi nevnte. Det er et punkt her som ligger på x-koordinat 80 og y-koordinat 95. Og i 10 kilometer fra det punktet så er det da umulig å bygge en sånn samlestasjon der. Det går an å legge rørledninger der, men altså samlestasjonen kan ikke bygges der. Så vi skal nå finne koordinatene til den samlestasjonen her. Vi kaller den for XS og YS, for samlestasjon, X-koordinaten til samlestasjon og Y-koordinaten til samlestasjon.
Så det er den vi nå skal bestemme, altså x- og y-koordinatene, så det blir beslutningsvariablene våre. Og så skal vi da finne den lengden på rørledningen fra oljebrønnene til samlestasjonen, og rørledningen fra samlestasjonen til anlegget på land. Og sum avstand her ønsker vi selvsagt kortest mulig da. Men samtidig så må den samlestasjonen ligge minst 10 kilometer unna punktet x lik 80 og y lik 95. Så n antall noder, det var da tre noder som var gitt her nå. Og så har vi x og y-koordinatene til de tre nodene. Og så skal vi bestemme xs og ys, som er altså x og y-koordinatene til den samlestasjonen vi skal bygge. Og vi har ikke negativitetsbetingelser her. Vi kan altså ha negative koordinatverdier. Nå skal vi minimere totalavstanden fra alle nodene til samlestasjonen. Her har jeg skrevet opp den totalavstanden. Til brønn 1 hadde koordinatene 50 og 150, x og y-koordinatene. Og avstanden til samlestasjonen, hvis vi nå bruker euklidiske avstander, så tar vi altså differensen i x-koordinatene, 50 minus xs, som er koordinaten til samlestasjonen, tar den differensen i annen, pluss y-koordinaten 150 minus ys, tar den differensen i annen, summerer og så tar kvadratrota. Da får vi avstanden fra samlestasjonen til brønn 1. Så gjør vi det samme for brønn 2, koordinat 30 for x-koordinaten til brønn 2, minus koordinaten til samlestasjonen. Den differensen i annen, så tar vi tilsvarende differanse i y-koordinatene, 40 minus ys, opp her i annen. Og så tar vi en summen og beregner kvadratrota av summen, og får da avstand til brønn 2. Og til slutt da, avstand fra samlestasjon til land. X-koordinaten på land var 230, og x-koordinaten til samlestasjon, altså xs. Den differensen her, opp her i annen, pluss differensen i y-koordinat, 70 minus ys, opp her i annen. Summerer disse to differensene her opp her i annen, og tar kvadratrot av den summen. Og får da avstanden fra samlestasjonen til anlegget på land. Da får vi disse tre avstandene her målt som rette linjer. Og den summen skal altså minimeres. Vi skal finne xs og ys som gjør den summen her minst mulig. Dette her er en deriverbar funksjon. Så dette her er en kontinuerlig funksjon. Den er ikke så stygg som den vi hadde i sted. Så dette her er nå eksempel 37. Og her skal vi bygge en samlestasjon, så nå har vi P er lik 1. Og vi har euklidisk avstand nå. Her borte hadde vi jo rektangulære avstander. Her var det. Men så nå ser vi altså på euklidisk avstand. Da får vi 37,1. Da skal vi minimere over alle nodene i xi minus xs samlestasjon opphøyd i annen pluss yi minus ys opphøyd i annen. Så tar vi kvadratrota av disse her. Og det ligner jo veldig på den her. Mener at vi nå har byttet ut de rektangulære avstandene med euklidiske avstandene. Så har vi en restriksjon til dette problemet her, nemlig det umulige punktet. Og avstanden til det umulige punktet
x-koordinaten 80 minus koordinaten til samme stasjon, operian, pluss y-koordinaten minus y-koordinaten til samme stasjon, operian. Så tar vi den summen og tar kvadratrot av den. Da får vi avstanden fra det umulige punktet til samme stasjon. Og den avstanden skal altså være større eller lik 10. Så det er kun den restriksjonen som gjelder. Ja, da skal vi ta og gå på regnearket vårt. I dette regnearket her, så har jeg nå tilpasset regnearket for å kunne tegne en figur. Og den figuren her er ikke spesielt enkel å tegne i Excel. Så jeg vil faktisk anbefale dere å ikke bruke Excel til å tegne den figuren her, men gjør det for hånd. Papir og blyant er veldig ofte effektivt. For å kunne tegne den funksjonen her, så har jeg måttet nå putte på samlestasjonen to plasser for å få den annen hver gang, for å si det sånn. For at jeg skal tegne en linje fra brunn 1 til samlestasjonen, så fra samlestasjonen til brunn 2. Det blir da den der. Og så blir det tilbake igjen fra brunn 2 til samlestasjonen. Og så fra samlestasjonen til anlegget. Derfor er det layouten gjort sånn som den her. Men egentlig så er det jo bare så tre punktene, brunn 1, brunn 2, og så anlegget vi trenger. Og så kunne vi hatt samlestasjonen for å se under igjen der. Så mitt råd er å ikke organisere regnearket sånn for å kunne tegne den figuren her, men rett og slett. Bare liste opp disse punktene, brunn 1, brunn 2 og anlegget. Og så putte på samlestasjonen til slutt for å finne lokaliseringen der. Så da får vi en litt enklere regnearkmodell. Vi får ikke nok ikke grafen, men den er såpass komplisert å tegne likevel i Excel at det ikke bryr verdt. Jeg har bare gjort det for illustrasjons skyld, men for deres del så hadde jeg vel brukt papir og blyant. Det er et veldig effektivt hjelpemiddel i mange tilfeller. Så. Og som sagt, det vi skal bestemme er koordinatene x og y til samme stasjon. Xs og ys. Det blir beslutningsvariablene våre. C6 og D6 der. Så har jeg som sagt rett og slett gjentatt det samme. Så på linje 4 så har jeg rett og slett bare brukt er lik linje 6. Så alt som står her på linje 4 er rett og slett bare er lik linje 6. Og den trenger vi altså ikke. Målfunksjonen er da totalavstand. Og da har de først beregnet avstandene fra brunn 1 til samlestasjon, altså differansen mellom 50 og XS operadian, pluss 150 minus XS operadian. Tar summen av der og tar kvadratrot av square root her. Da har jeg fått den avstanden der. Og tilsvarende for brunn 2 selvsagt. Avstanden til samlestasjon. Og så fra samlestasjon til anlegget på land. Disse avstanden fra samlestasjon til samlestasjon blir selvsagt 0 her. Så de hadde jo ikke trengt å beregne dem. Så her har jeg rett og slett bare summert disse tre avstandene til brunn 1, til brunn 2 og til anlegget fra samlestasjonen. Og det var jo den summen vi skal minimere. Og restriksjonen var da avstanden til det umulige punktet. Her har jeg beregnet avstanden fra x-koordinaten til samlestasjonen og det umulige punktet, opphøy den differansen i annen, pluss y-koordinaten, differansen y-koordinat, opphøy det i annen, og så tar vi summen og kvadratrot av den summen der. Og så legger vi inn i solver at den avstanden der, selv e10, skal være større enn f10. Da har vi fått med oss. Og i f10 så står den avstanden, at avstanden skal være lik minst 10. Da får vi lagt inn den restriksjonen om at samlestasjonen skal ligge minst 10 kilometer unna det punktet der.
Og det har jeg illustrert med den sirkelen her, da. Men den sirkelen her har jeg måttet tilpasse manuelt. Jeg har rett og slett bare spesifisert hvor mange punkter skal være på den størrelsen. Så dette her er rett og slett bare, jeg har valgt en sirkel som punktsymbol, og så har jeg spesifisert, prøvd meg fram for hvor stor den sirkelen må være for at dette skal passe. Så den figuren der tar litt tid å lage, for å si det sånn. Det må gjøres en del manuelt også. Men det er da regnearket vårt. Vi skal altså minimere samlet avstand, den formelen der, ved å velge x- og y-koordinatene. Og eneste restriksjon er at avstanden til det umulige punktet her skal være minst 10 km. Den restriksjonen der. Og hvis vi nå analyserer dette problemet her, går på analyze her, så får vi non-linear programming. Så det er ikke linjært. Og det skyldes jo at vi har en kvadratisk målfunksjon her. Så, men det er deriverbart, det er bare at det er ikke linjært. Så om vi tar en solve på den her, så ja, vi hadde jo allerede løsninger fra før, så den stoppet jo selvsagt i optimumspunktet med en gang. Så, men igjen da, det er et ikke-linjært problem, så det er jo litt verre enn linjære problem. Og det kan jo være fornuftig her under, her er det ikke ført på multistart, men dere burde faktisk ha angitt multistart for sikkerhets skyld her. Når problemene er ikke-linjære, så bør vi gå på engine, velge en ikke-linjær solver, og for sikkerhets skyld ha med multistart. Men hvis vi bruker multistart, så er vi nødt til å legge på øvre og nedre grenser for disse koordinatene her. Så det hadde jeg i bakhodet at hvis vi bruker opsjonen multistart, så må vi altså også legge på øvre og nedre grenser på beslutningsvariablene. Men da har vi altså løst til eksempel 37. Da skal vi prøve oss på eksempel 38. I eksempel 38 så skal vi nå lokalisere mobilmasta. Det er et eksempel som faktisk er hentet fra læreboka i operasjonsanalyse. Der var det i kapittel 8 et eksempel på en ikke-linjær modell. Der det var brukt nøyaktig samme problemstilling. Og i det tilfellet her så er det nå 8. Det er sånne lokale sendere for mobilsystemet som er allerede på plass. Vi har plottet dem i grafen her. Men det skal plasseres en eller to sånne hovedmaster for å knytte disse masterne her til telenettet som skal formidle signalene fra disse her lokale senderene her. Så vi skal altså plassere to hovedmaster her for å betjene så er det 8 lokale senderne. Og her har vi da koordinatene, og da ser vi at vi faktisk kan ha negative koordinater. Punkt 1 har x-koordinat minus 3 og y-koordinat minus 3. For eksempel, og punkt 4 har også en negativ x-koordinat. Så vi kan altså ha origor slik at vi får negative koordinater. Og det betyr jo da også at koordinatene for disse her
mobilmastene som vi nå skal lokalisere, også i prinsippet kan være negative. Så nå skal altså Netvik plassere to hovedmaster her, og disse mastene må kunne nå hverandre, og hver lokalsender må kunne nås av minst en sånn hovedmast. Problemet er da hvor stor radius må disse mastene kunne dekke, og hvor bør de plasseres hen. Så vi må altså prøve å finne ut hvor stor dekning en sånn hovedmast minst må ha, for at den skal kunne nå den andre masten, og slik at alle disse 8 lokale senderne her når minst en av hovedmastene. Lille n er antall noder, kundenoder, det var 8 sånne lokale sendere, så store n blir da mengden 1-8. Og så har vi koordinatene for disse 8 nodene, x, y og y. Lille p er antall fasiliteter som skal opprettes, det var i dette tilfellet 2. Og store p er da mengden av fasiliteter, de har nå nummerert som n pluss 1 til n pluss p, slik at hvis vi har 8 noder fra før, så blir dette da node 9 og node 10 da, for disse 2 nye mastene. Beslutningsvariablene våre. Vi trenger x og y-koordinatene for begge disse mastene, så vi trenger altså x9 og x10 og y9 og y10 for disse 2 nye hovedmastene. Og så må vi ha en VIJ-variabel her, en binær variabel som angir om node i blir betjent av hovedmast j. Og da har vi i er lik 8 og j fra 9 og 10, altså 8 ganger 2, det blir 16 sånne verdier da. Men så kommer det her. Vi trenger også en siste variabel her, q, som er minste senderradius en sånn hovedmast skal ha. Så det blir altså en beslutningsvariabel. Q her skal vi bruke på samme måte som vi har brukt et par ganger før nå, nemlig en sånn minimaksvariabel. Så Q blir en sånn beslutningsvariabel som også blir målfunksjonen vår, som skal minimeres, og så blir en restriksjon som vi skal bruke senere. Så i eksempel, jeg må nesten nevne det, dette her var altså 37, i eksempel 38, der er Q her en sånn, det vi kalte for en mini-max-variabel, eller maximin-variabel, alt ettersom vi ser på det. Og vi skal altså da minimere Q her, som er da den minste senderadius en hovedmasten kan ha, for at den skal kunne, disse hovedmastene skal kunne nå hverandre. Så Q skal altså være den minste senderadiusen. Men så kommer neste betingelse, nemlig at avstandene fra en lokal sender til hovedmasten må være mindre lik Q, altså den maksimale avstanden som er fra en sånn lokal sender kan ikke være større enn Q. Så vi minimerer den maksimale avstanden som gjelder. Og da tar vi altså det som står her nå er rett og slett den binærvariabelen som allokerer hvilken kunde skal bli betjent av hvilken hovedmast, eller hvilken lokalsender skal bli betjent av en hovedmast. Og så tar vi avstandene fra den lokalsenderen til hovedmasten, og den avstanden skal være mindre lik Q. Den summen her ser jo litt merkelig ut i utgangspunktet. Vi tar altså for den lokalsender 1 er jo da x-koordinat minus 3,
trekker vi fra y-koordinaten, eller x-koordinat til sender 1, som blir, eller hovedmast 1, som er x9 da. Den differansen opphøyes i annen. Så tar vi differansen i y-koordinat. Lokalsender 1 har y-koordinat minus 3. Og hovedmast 1, y9, har y-koordinat y9 altså. Tar den differansen opphøy i annen. Og tar kvadratrot av den, og får da avstanden fra lokalsender i til hovedmast 1, eller node 9 da. Så gjør vi også det samme til hovedmast nummer 2, altså node 10. Avstanden fra lokalsender 1 til hovedmast 2, eller node 10. Og så summerer vi avstanden fra den lokale senderen 1 til hovedmast 1, og avstanden til hovedmast 2. Men vi har multiplisert med en binærvariabel her, w i j her, så hvis den er slik at lokalsender 1 blir betjent av mast 9 da, hovedmast nummer 1, så må den andre binærvariabelen være 0, for den blir betjent av bare 1. Så selv om det her står en sum, så er det bare ett ledd som er med. Det andre leddet blir nulla ut. Så det som står her er avstanden til en av mastene. Og den avstanden skal være mindre enn like Q. Den maksimale avstanden her får altså ikke lov til å være større enn like Q. Slik at selv om det nå står en sum her, så er disse her allokeringsvariablene W i J her, er slik at det er bare ett av leddene i summen som kommer med. Og den avstanden som da gjelder, den må være mindre enn like Q. Så det er trikset her. I eksempel 38, så skal vi nå si at den største avstanden som gjelder til en sånn lokalsender og til en hovedmast, den må være mindre enn like Q. Ingen avstander får være større enn like Q her. For ellers så blir de ikke dekt, for Q var jo den største senderadiusen som en sånn hovedmast har. Og ingen av disse avstandene får lov til å være større enn like den senderadiusen, for det betyr at da ligger de utenfor dekningsområdet. Så det var da 38.2 her. Og så kommer da 38.3, som er det samme som vi allerede har vært inne på her, at 36.3, at hver lokalsender må bli betjent av en hovedmast, enten node 9 eller node 10. Så på den måten så sikrer vi oss nå at alle disse 8 lokale senderne blir betjent av en av hovedmastene. Så 38.3 blir da tilsvarende 36.3, for å si det sånn. Akkurat samme type restriksjon. Og til slutt så må da avstanden mellom hovedmastene være slik at de når hverandre. Altså avstanden mellom mast J og mast K, hovedmast J og K, var mindre lik Q også. Og det var jo avstanden mellom node 9 og node 10 da. Denne avstanden får heller ikke lov til å være større enn lik Q. Da skal vi ta og gå på regnearket vårt. I det regnearket her så er det spesifisert først x og y-koordinatene til disse to mastene som skal lokaliseres. Og så er det listet opp disse koordinatene til disse 8 lokale senderne som vi har. Og så er det da beregnet avstandene til mast nummer 1. Og avstanden fra mast 1 til mast 1 er selvsagt 0. Avstanden fra mast 1 til mast 2 er da differansen i x-koordinater opphøyd i annen pluss differansen i y-koordinater opphøyd i annen. Og så tatt kvadratrot av den summen. Så da får vi avstanden mellom mast 1 og mast 2. Og den blir selvsagt den samme som avstanden mellom
mast 2 och mast 1 som har den motsatta. Så fortsatte vi att beräkna avstånden till mast 1. På samma måten bara kopiera den formeln ner här och får då avstånden till lokalsändare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Det blir avstånden till mast 1 och så gör vi akkurat det samma när vi tar avstånden till mast 2. Och kopierar den formeln nedover. Och så kommer då den allokeringsvariabeln för att se sånt som säger vilken mast som eller huvudsändare som betjänar vilken lokalsändare här. Och då ser vi att i utgångspunkten så är det då så 5 första här som blir betjänt av mast 2 och så 3 sista som blir betjänt av mast 1. Det är då fördelningen här. Och avstånd som då gäller är rätt och slett sumprodukten av avstånd till node 1 gånger med binärvariabeln plus avstånd till node 2 gånger med binärvariabeln. Det vill alltså ja, den är inte skrev upp här någon. Det var 38,1 var det var. Och då ser vi att vi nullar ut den avstånden här och tar med oss bara avstånd till node 2 här. Så blir det på här nullar vi ut avstånd till node 1 igen. Så vi ser att vi ändå upp med bara den ena avstånden här. Ja, vi har inte beräknat den summen. Här är beräknad den summen där, men den har vi egentligen inte sett på i utgångspunkten. Den summen där har vi negligerat egentligen. Här kommer den sista beslutningsvariabeln våres. Vi har alltså först beslutningsvariablen till x och y-koordinaten. Så har vi binärvariablen här. Och så har vi q-variabeln våres. Men det är också målfunktionen vår som ska minimeras. Och betingelsen var alltså att ingen av dessa avstånden här. Ingen av dessa avstånden får vara större än täckningen. Det betyder alltså att avstånden till dessa lokala sändaren får inte låta vara större än 14,896. Och avstånden mellan masten får heller inte låta vara större än 14,896. Det blir då den restriktionen där. Så vi ska alltså minimera senderadiusen till huvudmast. Men slik att alla lokala sändare blir täckt. Ingen avstånd är större än den senderadiusen. Och slik att huvudmasten nöjaktigt når varandra. Slik att avstånden här får heller inte låta vara större än senderadiusen. Och hvis vi löser detta problemet så får vi alltså att mast 1 ska ligga på koordinat 19,666 och y-koordinat 16,331. Det blir punkten där är det var mast 1. Och så har vi mast 2, koordinaten 8,332 och 6,667. Det blir här rätt någon sted. Nu har vi inte med oss x-koordinaten. Så. Men det blir det punkten där då. Då har vi fått lokaliserat det i figuren vår. Men hvis vi ser på lösningen här så ser vi att lokalsändare nummer 5 ligger ju nästan klint inte mast 1. Där är lokalsändare 5 och mast 1 ligger nästan uppå. Men vi ser och har en avstånd på 0,9 då. Men vi ser att den är faktiskt tilldelt mast 2 som ligger mycket mycket längre undan. För att den avstånden är fortsatt under maxavstånden. Den blir nådd av mast 2 också. Så lokalsändare 5 blir nådd av bägge masterna och då spelar ingen roll. Blir tilldelt
mast 2. Men det är alltså mast 1 som är närmast. Så där har vi då ett litet dilemma här. Så lokalsender 1 ligger innanför maxavstånd till bägge mastarna, men är tillfälligtvis lockt under den masten som är placerad längst undan. Så att summaavstånd här blir 77,823. Så det vi ska göra nu, det är rätt lätt att lösa det här i 2 trinn. Istället för att mast eller lokalsender här blir täckt av mast 1, så ska vi nu minimera summaavstånden som trinn 2 här. Så i trinn 2 alla avstånden, och det är alltså euklidiska avstånden xi minus xj upphöjan plus yi minus yj upphöjan. Men vi gånger då med den binära variabeln v i j, så att vi nullar ut de avstånden som inte gäller. Så då tar vi först avstånden till den lokalsender 1 till mast 1, lokalsender 1 till mast 2. Men i och med att vi multiplicerar med en binär variabeln w här, så vill ju en av dessa avstånden bli nullad ut. Så gör det samma för alla dessa 8 lokala sändran. Där avstånden från dessa 8 lokala sändran till dessa 2 huvudsändran. Och så multiplicerar vi med binär variabeln här, så att vi då vill nulla ut den avstånd som inte gäller. Det gör vi med den binära variabeln här. Och så behåller vi då den restriktion vi hade i sted om att ingen avstånd får vara större än Q, som vi fant i trinn 1. Så nu brukar vi Q från trinn 1 här. Ingen avstånd får vara större än den minsta sändradiusen. Och alla lokala sändare må bli täckta av en huvudmast. Och avstånden mellan huvudmastan får heller inte vara större än Q. Så då, det vi har gjort i regnarket vårt nu, är rätt lätt bara kopierat det arket här till ett nytt ark. Och så har vi slöjfat Q som beslutningsvariabel. Den här var i sten beslutningsvariabel. Den har nu droppat. Men den är fortsatt en restriktion, så vi har behållit den värdin från trinn 1. Ingen avstånd kan vara större än minimumsavstånd. Och alla lokalsändare ska bli betjänt av en huvudmast. Den restriktionen gäller som förr. Så vi har rätt att inte ändra något som helst annat än att vi har droppat Q som beslutningsvariabel, och så har vi flyttat målfunktionen till summavstånd. Den ingick inte i förra modellen. Nu har vi beräknat den nya här 38,5, den nya funktionen, som nu ska minimeras. Så i trinn 2 så finner vi rätt och slett bara en lite bättre fördelning av dessa lokala sändarna här. Så nu ser vi att lokalsänder 5 ska nu bli betjänt av mast 1, för den är ju mycket, mycket närmare. Så trinn 2 här gör vi bara för att få en fin justering av fördelningen här, så att de olika lokala sändarna blir lagt till den närmaste masten. Inte bara en vilken som helst mast som är tillräckligt när. Och nu har vi lagt dem till den närmaste masten.
Så det är alltså poängen med trinn 2 här. Så det enaste som har skett är rätt och slett att den binärvariabeln här är flyttad från mass 2 till mass 1. Allt annat har faktiskt förblivit oändrat. Så det är då poängen med trinn 2 här, rätt och slett finna fördelning som gör att mast 5 blir lagt till huvudsänder 1 och inte till huvudsänder 2. Så då har vi löst exempel 38. Då ska vi ta exempel 39 i samma slängen här. Och exempel 39 är baserat på akkurat samma data, men det är lite annan problemställning. Nu är det lokalisering av transformatorstation som ska bestämmas. Vi har akkurat de 8 samma nodan som i sted, men nu är det, ska vi föreställa oss att dessa nodan här är mottagartransformatorer i olika boligfält. Så att nu är det 8 olika boligfält här och punkten här är nu de mottagartransformatorer som ska betjänas av boligfälten här. Och så har vi tegnat in en kraftlinje, en högspentlinje här, som vi nu ska lägga kablar från till dessa olika mottagartransformatorer. Men då måste vi bygga huvudtransformatorer långs den kraftlinjen här för att fördela strömmen ut. Och vi ska nu lokalisera 2 sådana huvudtransformatorer långs kraftlinjen, som då ska vara slik att hver sånn mottakstransformator har en kabel til en sånn hovedtransformator. Så du skal legge kabler fra hver sånn hver av 80 nodene til en av de større hovedtransformatorene som vi skal bygge langs den kraftlinjen her. Samme punkt som i sted, disse 8 punktene her har samme koordinater. Og så har vi oppgitt at kraftlinjen har koordinaten y er lik 10 pluss 0,1x. Det är då formeln för en rätt linje y är lik a plus bx för exempel. Så detta är det då. Kraftlinjen är alltså en rätt linje i grafen vår, sånt som vi såg där. Och vi ska alltså nu bestämma x och y-koordinaterna till dessa 2 huvudtransformatorstationerna. Det blir då nod 9 och 10 i och med att dessa 8 första nodan är så här det kundenodan eller så där boligfälten då där det ligger såna mottagartransformatorer då. Och så treng vi en W-variabel igen, en sån allokeringsvariabel, sån som vi hade i exempel 36 och i 37. Nej, 37 hade vi inte, men vi hade den i 38. För i 37 så hade vi bara p var lik 1. Men nu p är lik 2. P är större än 1, så tränger vi alltså en sån W-variabel här. Och P är större än 1, så tränger vi en sån variabel som det där. För att fördela. Eller allokera vilken facilitet som ska betjäna vilken kunde. Så det är då beslutningsvariablan. X och Y-koordinater till dessa 2 huvudtransformatorstationer plus en allokeringsvariabel som säger vilken kunde som blir betjänt av vilken huvudtransformator eller vilken boligfält som blir betjänt av vilken huvudtransformator. Och nu ska vi alltså minimera totalavstånden till dessa där kablarna som ska läggas.
Og her er avstand til boligfelt nummer I og til hovedtransformatorstasjon J. Og dette der er jo noe nøyaktig. Nå har vi hatt 39,1. Den er lik 38,5, sånn som vi har her. Akkurat den samme. Så den har vi allerede gått gjennom. Det faktisk samme tallene også. For det akkurat samme noda. Og 39,2. 39,2. Det var 38,3. Som vi også har gått gjennom. Akkurat likadan. Som sier det at hvert boligfelt skal bli betjent av en sånn hovedtransformator. Og så kommer da den siste om at hovedtransformatoren må plasseres ved kraftlinja. Og hvis XK og YK er koordinatene til kraftlinja, så må jo avstanden til kraftlinja være lik null. Slik at avstand fra kraftlinja til denne transformatorstasjonen J, her, den må være lik null. Og så kan vi sette inn da YK er lik 10 pluss 0,1 XK. Den avstanden skal være lik null. Og det får vi da selvsagt, hvis vi da bruker formen for eller sette inn som krav at vi nå skal ligge på kraftlinja, så kan vi nå rett og slett bruke vi trenger ikke å skrive opp den her, rett og slett bruke betingelsen om at disse nye hovedtransformatorstasjonene skal ligge på samme y-koordinat som kraftlinja. Og hvis vi da velger en XJ for den en av hovedtransformatorstasjonene her, så må YJ tilsvare den funksjonen der. Det betyr jo da, hvis vi går tilbake til grafen vår her, når vi har valgt XJ her, en eller annen vilkårlig XJ, så må YJ tilsvare den linja her. Så uansett hvilken x-koordinator vi velger her, så må y-koordinaten være slik at vi havner på linja. Det er det vi nå har spesifisert med den 39,3 her. Så da sørger vi for at vi får plassert disse hovedtransformatorstasjonene ved kraftlinja. Og dette her kan vi legge inn som en formel i Excel. Vi trenger ikke å legge inn som en restriksjon. Så dette kan vi legge inn direkte som en formel, og dermed så kan vi hoppe over det som en restriksjon i Excel. Så da skal vi ta og gå til regnearket vårt. Her. Så det betyr at vi nå strengt tatt bare trenger x-koordinatene til disse to transformatorene, trafo 1 og trafo 2. For da kan vi beregne y-koordinaten ut fra formelen for den linja. Den var 10 pluss 0,1 ganger x. Så hvis trafo 1 har x-koordinat 23,68, så tar vi da og sier at da er y lik 10 pluss 0,1 ganger den x-verdien. Da får vi punktet på kurva her. Da får vi altså trafo 1 skal ligge da på kurva der. Og hvis x-koordinaten til transformator 2 er 0,598, så blir det 10 pluss 0,1 ganger 0,598. Og da får vi det punktet der. Som transformator 2, som da også ligger på kraftlinja vår her. Og så beregnes da, sånn som før, avstandene for disse åtte boligfeltene
Først beregner jeg avstanden til transformator 1. Bruker den formelen her og kopierer ned. Og så i neste kolonne har jeg beregnet avstanden til transformator 2. Forskjellen i x-koordinater opphøyd i an pluss forskjellen i y-koordinater opphøyd i an. Summert og tatt kvadratrot av. Da får vi de euklidiske avstandene som rette linjer. Og så har jeg rett og slett bare tatt beregnet summen her, summproduktet, for å få da den avstanden som faktisk gjelder, nemlig hvis binærvariabelen er 0, så nuller vi ut den avstanden og får med bare den avstanden her. Så vi ser at vi nå hele tiden konsekvent får med den korteste avstanden, for at vi minimerer den summen. Her er da summen beregnet sånn. Vi kunne selvsagt ha beregnet etter i en formel, rett og slett at summproduktet av disse avstandene ganger med disse binærvariablene. Vi kunne ha tatt disse avstandene ganger med disse her som en summprodukt, i stedet for å ha tatt summproduktet av disse og fått disse enkeltavstandene. Så vi kunne ha, i stedet for å gå i to ledd, så kunne vi altså tatt det som en enkel funksjon. Så det er målfunksjonen vår, som skal minimeres da, total avstand. Beslutningsvariablene er disse to x- og y-koordinatene, eller to x-koordinatene, for y-koordinatene trenger vi nå ikke som beslutningsvariabler. Og eneste restriksjon er at hvert boligfelt skal bli betjent av en sånn hovedtransformator. Så det betyr altså at summen, altså binærvariabelen, må være lik 1 for hvert boligfelt. Og da får vi altså en forholdsvis enkel løsning. Igjen så er jo problemet ikke linjært, i og med at målfunksjonen ikke linjær. Men vi får en forholdsvis enkel løsning likevel. Så hvis vi tar solve på den her, står det non-linear programming, men vi får altså en rimelig kjapt, det er en god løsning likevel. Men igjen, da dere bør strengt tatt bruke sånn multistart search når problemene ikke er linjære. Så da har vi vært gjennom kontinuerlig lokalisering. Og poenget er altså at vi nå skal bestemme x- og y-koordinatene helt fritt i et diagram. I forskjell til diskret lokalisering, der vi på forhånd må ha spesifisert mulige lokaliseringspunkt. Fordelen med kontinuerlige lokaliseringsmodeller blir at de blir små i den forstand at det blir veldig få variabler her. Ulempen er at de matematisk sett blir ikke-linjære og ofte enda verre enn det også. Så derfor er det veldig ofte brukt sånne diskrete modeller da. Og det er jo veldig ofte slik at vi på forhånd også er nødt til å plukke ut mulige kandidater for lokalisering. Men det finnes altså en del problemstillinger der sånne kontinuerlige lokaliseringer er en relevant og god beskrivelse av problemsituasjonen. Og da må vi også ha en viss idé om hvordan det gjøres da. Men da har vi gjort unna del det om kontinuerlig lokalisering, og da har vi bare en del igjen, del E, som vi da begynner på i neste uke. Og så blir det påske etter der igjen. Men da avslutter vi for i dag.